Hei, jeg er prosjekt squad. Dette er prosjekt Erlend her. Så nå i dag går det vart til fotballkamp. Det er utsatt runde 2. Sandefjord mot Tromsø. Så det var original plan at det skulle spille runde 2, men det måtte utsatt det på grunn av at de holder på å skifte kunstgress. Men nå har jeg sett banen til Sandefjord, det ser jo helt greit ut. Så... Men nå har jeg hørt at det er litt protest fra Sandefjord-supporter, og på grunn av valgkaoset, som jeg har sett det der. Jeg var helt ærlig, bare jeg jævla rot, men jeg var tullet. Men da ligger vel, så det er viktig, jeg tenker meg å støtte laget i hvert fall, selv om det var laget så mye rot. Jeg vet at Sandefjord er ikke langt ut av bak Tromsø, for vi ligger fortsatt på kvalik. Samme lag, og andre kjente spiller av start. Det er ikke at jeg tenker at det er det virkelig lurt å bruke et spiller som har vært sykt om en matforgiftning. Rusty. Men på den andre siden, jeg tror at trenerteamet Holm, Risbo og Jørgen Vik skulle prøve å se klare Anders og prøve å spille solidt. Om det går gærlig, så bytte Anders ut. Og jeg skulle gjerne likt å se Oppsal og Winter og Barry og Roberts spill fra start. For det var et same lagoppstilling. Ja, men nå er jo de har tatt ut det samme mannskap. Which I respect avgjørelse til Jørgen Vik. Så det... Det eneste jeg kan tenke at her er det tre ting som i hvert fall til mot slå Sandefjord. Number one, det må ikke gå i samme fell. Det som jeg mener at er at det må ikke bruke for lang tid å ta avgjørelse når de skal forsvare, når de skal ta counterattack. Vær på samme lag. Hjelp hverandre if opponents har counterattack. Fin lederom, tvers gjennom, venstre, høyre. Use that. Og hvis du føler PC av motstander, bruk keeperen. Og ikke sende deg opp til motstander. For det gjør Molde sammen, for da de slo oss 2-0. For hvis du ball opp på midtbanen, og så når jeg enig at, ja, at jeg skulle prøve å sende til Nuna Nordheim, det gikk jo gærlig. De prøvde å sende det til Painter, funker ikke noe dritt. Så her må forsvaret midtbanen veldig skjerpe seg nå, og bruk den tiden til å finne frem en galskap fotball, som Jørgen Vigga snakker om. Det som er veldig viktig her kampen, er at det tilbake, der til var så lite da til slo Fredrikstad 3-0. That's what's missing. Vær dem selv. Vær fryktløs. Bruk til å herske mentalitetene. Bruk det. Og så hvis de klarer å slå Sandefjord, som jeg håper at det er type 1-0 eller 2-1, da er tidligere sikkert 3 poeng. Jakt til å overleve Eliteserien starter nå. Så nå er det showtime. Eliteserie. Sandefjord mot Tromsø. Here we go. Come on, boys! It's showtime, motherfucker! Ah! Yes! Lasse Nordås! 1-0 til Tromsø! Herlig bra angrep! Og så flott innlegg fra Rosas. Og så begynte Pace å score med hodet, men keeper Kedo redda den. Og så skårte Lasse Nordås med retur. Deilig! Det er akkurat det vi savner! En galskap fotball! Og det handler er at se etter mulighet! Se du kan komme til! Og det jakter det Tromsø gjorde. Og så er Romsø slår bra i leg. Pace og Pedro Edden.
Nei, Nordås er ikke offside. Han holder seg perfekt linja. Jeg vet da var det bedre dommer å ta titt på den, men jeg tror i hvert fall begge er enige at mål er godkjent. Sandfjord 0, Tromsø 1. Keep it going, boys! En og til! I faen! Åh! Nesten 2-0! Helvete, ass! Åh, jo bra frispark. Slått av Tromsø. Åh. Åh, Nordås. Da peiser på skudd, men Kim er en av den. Andre forsøk. Kødda, men Sandfjord blokkerte den. Men det her var bra, altså. Ti styrer jo best i halvtime første gang. Og får mulighet på corner. Ja, det var frispark Sandfjord Vetle borte keeper. Ja. Søren. Men, jeg vet i hvert fall at jeg har ikke skapt jo mye sjanser siden 10-2 leser 1-0. Men det er viktig at forsvaret midtbane har vært solide så langt, og at Romsås og Kenta Nordås og Skjærvik og Anders Jensen. Ja, noen av forsvaret midtbane kan være litt rufsete, men så langt så er jeg fornøyd til at jeg tidligere har stått det så langt. Det er bare fortsett. Prøv å forsvare veldig godt. Prøv å styre der venstre og høyre begge linjer. Det er det jeg ønsker til for at til ta kommando i kampen. Ja! Napoleon ved sin herre Nordens Paris. Han skårer mange mål og det har han bevis. Han jubler når han skårer, vi jubler når han skårer. Napoleon Messer her i Nordens Paris. Ja da! Herlig bra innlegg fra Lasse Nordås. Og flott med det. Skåring med hodet av Jakob Napoleon Rossås. Det er det! Har vært til funket så langt i første gang. Og så er det bra Vetle Skjær i rappaballen fra Sandfjord. Sendt han til Nordås. Bare kjør på, legger inn, og så henter Napoleon Romsås. Boom! Og der gjør at Tromsø leder 2-0 over Sandfjord. Fortsett å krige, gutta! Så tar vi dette her! Vi kjører på! En til! Son of a bitch! Straffespark til Sandfjord. Nordheim, jeg sa jo ikke at du skulle gå på hardt! Det er på Sandfjord-spillere, for han var ikke på ball, og så trapp Sandfjord-spillere, så gjør at det ble straffespark. Ok, så da bare ta et prat med dommeren. Ja, det kan ta litt tid. Se. Uff. Det har vært kaos med valget. Men annen ting er at mentalitetene å beherske enn nummer 3, vær fryktløs og vi trenger galskapnivå. Det er det tre ting. Vær galskap det beste. Det er det Tila må gjøre. Straffespark til Sandfjord. Og Nordheim, be careful next time! Ikke gjør det igjen! For neste gang, for da skårer Sandefjord! Holy shit! Jeg trodde Sandefjord skulle lede seg til 2-1 på pause, men... redda Høygaard på side venstre. Og så begynte Sandefjord skåre på andre, men via to spillere. Og heldigvis så hoppet en tigersmange Jakob Høygaard med 1,98, nesten 2 meter høy. Og hoppet det så slår med stakke arm.
Holy shit. Jeg fikk jo nesten hjertet i halsen, men nå kan vi puste lett ut. Helsikkes. Og Sandfjord med gigasjanse, men heldigvis Jakob Høygaard med feberredning. Litt tabbe der Gunnar, men heldigvis er at Jakob Høygaard er der når Sandefjord skal ta skudd. Ballet slenger jo litt ut, men heldigvis så plukker ballet kjapt opp. Så nå er jo at Sandefjord gjort et tre bytte. For jeg vet ikke til katten skal gjøre bytte, men jeg er sikker på at bytte, start, choose wisely, sikkert 2 eller 3 eller 4, for å hjelpe til i de siste halvtime, eller siste 20 minutter, eller siste 5 minutter. Før det er 90 minutter, eller over 3-4 minutter tilleggstid eller noe sånt, kom an på kattedommerlagt tilleggstid. Og der skal til prøve å ta kontroll siste halvtimen, for at vi skulle sikre seg. Men det er ikke over enda. Så det er bare, hold Sandfjord langt unna Høygaards område i 16 meter. For der kan vi klare å få til, gutta. Ha det rå. Sandefjord redusert til 2-1. Det der var ikke det der han hadde tidlig skulle gjøre. Markovic-kortet. Helst ikke. Det der burde jo tidlig dekke tre Sandefjord-spillet inn i feltet der. Det skal jo ikke gå an. Og der burde kanskje Ruben gå opp og ta seg av Sandefjord nummer 10. Som gjør at Sandefjord finner frem lagkamerat og skårter Sandefjord nummer 7 rett i mål. Kom nå, gutta! Nå har vi kommet så langt! Behold ledelsen i 16 minutter! Kom on, boys! Jobba! Fader, Sandefjord kommer enda en skutt for sjø med heldigvis en godt fangst, Jakob Høygaard. Så nå er det bare 2 minutter igjen. Kom igjen, gutta. Prøv å holde ut. Ikke la Sandefjord ta og gjøre flere kontratakk. Behold ledelsen frem til dommer blåser feita. Kom igjen, Tromsø. Vi kjører på. Ja! Der fikk Tromsø sin første borteseier i 2024. 2 tap. Og endelig er Tromsø back in business, og vi har tidligere totalt 13 poeng i jakten på for å overleve Eliteserien. Det er fortsatt mye igjen, men dæven, endelig fikk Tromsø til totalt første bortseier i 2024. Ja, vi visste at treneren solgte spillere, så det var jo litt dumt av Tromsø, men heldigvis Tromsø fikk jo til. Lasse Nordås, Napoleon var helt strålende, Kenta, Gjertedal. Forsvaret fungerer perfekt, midtball var helt perfekt, litt rufsette oppå det, men hei. Troms har gjort en bra jobb, og stakk av med 3 poeng hjem til Nordås Paris. Og den årets største høydepunkt er Jakob Høygaard med feberredning. Hadde ikke Høygaard reddet den, så hadde det sånn 2-2. Så derfor var det en gyllene øyeblikket som gjør at det tid slo Sandefjord 2-1. Jeg vil kunne holde 0, men hei. Så lenge at tid slår Sandefjord, så holder det nok. Så nå er tid en ny bortekamp på søndag mot Hankamp. Klarer man det å ta en ny bortseier? For da kan det gjøre tid en get confidence til å prøve å vinne hjemmebanen igjen. I 13. juli mot KFUM Oslo. Men først, Hankamp borte, og så kommer Oslo hjemme. Så Jørgen Vik og Troms Ideslag har fått galskap fotball til å fungere igjen. Ey. Så nå håper vi like the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Dette er prosjektet jeg sier. Ses neste gang, neste video. Ja da! Overalt! Samme fall! Vi kjører på! Ha det! Ha ha! Thank you.